Kunsten min har dreid seg fra å lage store tepper og objekter i tekstil, sydd sammen av mange klær, til stadig å bli nærmere og nærmere kroppen. Og nå er det faktisk plagg som kan brukes. Og med det så er det jo også det når du jobber med tekstil, det er taktilt. Jeg vil at folk skal kunne ha det nært på seg, kjenne på det. Det synes jeg er en veldig stor del av arbeidene. Og så er det det med slitasjene. Og jeg har begynt å skjønne at en ting er håndstingene, reparasjonen, forsterkingen jeg gjør, men vel så viktig er slitasjen. For sånn så utvikler det plagget seg hele tiden. Og det som er viktig for meg også nå i kunsten videre, det er å utforske hvor lenge kan en tekstil da eksistere i en eller annen form og ha en meningsfullt tilværelse. I de brukte klærne og tekstilene jeg bruker i kunsten min, så finner jeg spor av de som har brukt det, historier. Jeg føler det er et veldig sånn ladet materiale, som noen ganger kan være litt skummelt å jobbe med. Samtidig så er jo tekstiler bokstavelig talt noe vi alle har et nært forhold til, fordi vi bærer det helt inn på kroppen vår. Og det vil også si at de som ser arbeidene vil kunne ha forskjellige minner og referanser til tekstiler de da ser i mine arbeider fra sitt eget liv. Hendene mine står veldig sentralt i det arbeidet jeg gjør. Jeg henter jo inspirasjon fra ulike måter å reparere og forsterke tekstiler på. Så i prosjektet The Act of Mending, som jeg stiller ut her nå, så er det jo selve prinsippet er at jeg tar en slitt tekstil og forsterker den ved å sy den sammen med en annen tekstil. Jeg føler at jeg driver en sånn utforskning nå i nettopp hvor lenge jeg kan bruke disse tekstilene og gi dem en spennende sammenheng å være i. Og jeg håper også at arbeidet sånn sett også kan inspirere andre formgivere, tekstilindustrien til og med. Og jeg har lært veldig mye å ta fra hverandre gamle tekstiler. En ting jeg tenker er kjempeviktig for fremtiden, for oss som samfunn, det er det at vi må tørre å ta noen skritt tilbake. Det er ikke å stagnere, men skal vi liksom utvikle oss i riktig retning i forhold til klima og miljø og de enorme utfordringene vi har i dag, så må vi våge å se noe på den kunnskapen som har vært før, og så bygge videre. Og en av de tingene jeg for eksempel har oppdaget i de gamle klærne, det er jo svettelapper. Så her på utstillingen så bringer jeg svettelappene tilbake. Og det håper jeg jo virkelig de store kleskjedene skal plukke opp. For i dag så vasker vi jo klærne våre alt for mye, og det sliter unødig på tekstilene. Men har vi en liten svettelapp under armen, så kan vi bare ta den ut, vaske den, og så sparer vi da plaggene for unødig vask. Plaggene i utstillingen, de kan selvfølgelig henges på en vegg som et kunstobjekt, men de kan også brukes. Og de som da eventuelt kjøper plaggene, de vil jeg inngå en kontrakt med, hvor vi har en avtale om fremtidig reparasjon. Og slik sett så trenger man ikke å bli lei seg hvis det blir et lite hull. Da er det ikke en trist slutt, men det er en ny start og en transformasjon. Når jeg reparerer brukte materialer, så er det ikke noe skille i verdi på en gammel historisk tekstil eller en t-skjorte som er kjøpt på Lindex. For meg så er det nettopp handlingen av å ta vare på, videreforedle og bare forsterke, sånn at man kan bruke videre, som er det viktige. I olabuksa som henger i vinduet i galleriet, det har vært et sånt evighetsprosjekt for meg, hvor jeg har slitt, reparert i veldig mange omganger. Og da bruker jeg en type søm som er denne lange streker med tråklesøm. Og da har jeg også lagd meg mitt eget lille redskap, som er denne lille skinnlappen. Og den trer jeg på fingeren, for da har jeg en sånn lang nål, og så kan jeg liksom støte den mot den. Og jeg liker veldig godt det der med håndsømmen, for det er noe jeg kan sy hvor som helst, og jeg trenger veldig få redskaper. En nål, en liten skinnlapp og noe tråd, så er jeg i gang.